Contest. Og Hanne Hoftun, kjære kollega, du har et bursdagsbarn hos deg. Vi har et bursdagsbarn. Vi sitter nå, Alexander Rybak og jeg, dette er litt snodig, vi sitter i det som er et sånt business-senter på hotellet vårt, så bak oss her så er det folk som driver med kopiering, så hvis det er noen sånn ulyder, så er det altså folk som jobber. Ja, ja. Men Alexander Rybak, gratulerer med dagen. Ja, takk skal du ha. Du, nå har vi sett intervjuer av deg de siste månedene at du er 22,5 år, men nå kan vi altså se at det skal stå 23. Hvordan føles det å feire bursdagen sin her nede? Det er egentlig ganske deilig. Jeg fikk masse sms'er allerede i går, da klokka var 10, fordi her i Russland var den jo 12 da. Så det var mange folk i Norge som var såpass kvikke at de skjønte at det er 2 timers forskjell. Så jeg fikk kanskje sånn 25 sms'er fra Norge klokka 10. I går altså, på natta. Innboksen din på mobiltelefonen begynner nå å hope seg opp, og den begynner å bli ganske full. Ja, og nå skulle jeg jo, altså nå har jeg jo egentlig hemmelig nummer da. Så det er jo gode venner av meg, så det er jo veldig koselig å leve hver eneste melding jeg får. Er fra en jeg kjenner veldig godt. Du, dagen din i dag, den skal feires med først en liten prøve ute i arenaen. Bussen står faktisk nå og venter fordi du skal ut dit. Hva skjer? Åja, shit, venter de på meg nå? Hva skjer i dag? Nei, det er 2 generalprøver da. Så det er en bedre måte å feire på, vet jeg ikke om også. Og så har jeg hørt at det er nyss om at det kanskje skjer noen annen type festligheter også. Kanskje det er litt hemmelig? Ja, det er så hemmelig at jeg ikke vet om det engang. Da skal vi ikke si noe mer om det. Men Alexander Rybak, hvordan har nå begynner det å snart bli 2 uker. Hvordan har ukene vært her nede? Det er veldig, veldig, veldig lett å være her på grunn av at alle mennesker er så sinnssykt serviceinnstilte. Og det er ikke sånn jeg husker Russland for 5 år siden, da jeg var her i Moskva. Men jeg tror kanskje jeg var på litt sånn feil steder på sånne klassiske universiteter og sånn, der alle professorene var sure for at de ikke var elever lenger. Men her er alle skikkelig kule og hyggelige, altså. Så er det jo kanskje en fordel at du snakker språket. Jeg hører rykter om at delegasjonen trenger hjelp av deg som tolk når de er ute og spiser middag. Ja, jeg jobber som tolk her. Men nå har jeg lært meg at nå skal alt være på mine premisser. Så jeg liker den posisjonen. Ja vel. Ja, fordi nå kan jeg snakke så utrolig stille jeg vil. Eller så lavt jeg vil. Og likevel så holder alle de andre kjeft, fordi de vet at jeg er den eneste som snakker russisk. Og da, hvis jeg skal bestille noe for noen, mat, ikke sant? Så bare, da er det masse krangling om hvem som skal hva og sånn. Og så åpner jeg munnen og sier et eller annet på russisk, og det er alle bare, ok, det er den eneste sjansen vi har. Nå skal Alex si hva vi skal ha. Du, i morgen så er det altså semifinalen hvor vi skal kvalifisere oss til finale. På en skala fra 1 til 10, hvor spent er du? Jeg er, altså spent er jo ikke ordet da. Jeg er heller mye mer, jeg har ikke noe ord for det. Jeg er forventningsfull kanskje? Nysgjerrig, egentlig. Jeg er mer sånn, jeg lurer på hva som skjer. Jeg er ikke spent på våre prestasjoner, fordi vi vet nå hva vi har i vente. Jeg har en liten bursdagsgave til deg. Jeg har kjøpt en sånn liten babusjka-dokke, matroska, som er et nøkkelknippe, som skal gi deg litt sånn lykke til i morgen. Men så tenkte jeg, du har jo funnet at du skal heller gi en gave i anledning bursdagen din til hele Norge, for du gir ut en single i dag. Ja, jeg skal gi ut en single. Som tenker sånn at folk begynner å bli lei i Fairytale, er det derfor? Ja, men altså, vi skal tåle Fairytale litt mer. Fortell om låta di. Det er en låt som heter Funny Little World. Ja, det er da om at når man er ung, ja, nå er jeg ikke så jævlig ung lenger da, men at man rett og slett blir forelsket da. Og man får høre hele tiden fra eldre folk at ja, du må bare kose deg med den følelsen du kommer til å forelske deg mange ganger. Så blir man helt knust, ikke sant, fordi hvordan skal man forholde seg til det, liksom. Og da skrev jeg i hvert fall en sang om hvor sinnssykt forelsket jeg var, og at det ikke nødvendigvis var for alltid, men at man tar med seg den følelsen man forbinder med den personen for evig, liksom. Lykke til i morgen, Alexander, og så må du ha fortsatt en fantastisk bursdag.